Det er jo et konsept som Norges Bilsportforbund satte i gang for noen år siden. Rett og slett å ha et økt fokus på det med gode holdninger på og utenfor banen. Det være seg å være et godt forbilde for de små og likadan, eller være en god gutt og en god jente. Vi har spritet opp den logoen litt i år og prøvd å lage det som et litt kulere konsept for de små. Det virker som de virkelig har biter på, for det er på sparksykler og det er på telefondeksler og prøver å løfte det image litt opp, og det fungerer bra. Guttene og jentene i de små klassene er kule med hverandre, for å si det sånn, så det fungerer. Fair Face, det er et konsept som NMK kom opp med på sportsmøtet i 2018. Rett og slett for å ha et økt fokus på det her med vettebruk på sosiale medier. Det å snakke frem i stedet for å snakke ned, og fremheve sporten på en positiv måte, både konkurrenter og arrangører.